salen at dette kanskje oppfattes som en litt snever problemstilling. Men i realiteten så det en problemstilling som ikke bare dreier seg om arbeids- og sosialfeltet, for det handler om det helt grunnleggende spørsmålet: hvordan bruker vi ressursene våre? Vi tar jo inn skattepenger fra norske borgere, og da må vi også bruke ressursene på en god nok måte, og ikke minst må vi sørge for at ressursene da gjør det de skal. Da Høyre kom inn i Kunnskapsdepartementet i 2001, så fortelles det at daværende statsråd Kristin Clemet forsøkte å få en oversikt over situasjonen i skolen. Og da var det mer enn nok av tall på antall PC-er per elev, antall elever per lærer, antall lærere per elev, også da selvfølgelig midler til oppussing, og så videre, og så videre. Men da Kristin Clemet spurte om noen visste hva elevene faktisk lærte i skolen, så ble det stille. Det mulig den anekdoten ikke helt historisk presis, men den like fullt illustrerende. Det nemlig sånn at veldig mye politisk debatt ender opp med å bli en debatt om bevilgningsnivå i stedet for hva man faktisk får ut av pengene. Det to viktige prinsipielle utgangspunkt for denne debatten. Det første selvfølgelig respekten for norske borgere som skattebetalere. En vanlig gjennomsnittsfamilie med 2 voksne og 2 barn, som har en samlet bruttoinntekt på 713 000, altså en normal årsinntekt i Norge, og betaler da normal skatt, bruker ca. 14 år på å betale inn 1 million kroner i skatt. Det setter debatten litt i perspektiv. Det betyr at når man tror at man kan skalte og valte med millioner som om de ikke da lå hardt arbeid bak, så det feil, og det viser mangel på respekt for borgerne. Det andre hensynet og prinsipielle utgangspunktet selvfølgelig hensynet til brukerne av de offentlige tjenestene, til at folk ikke skal bli kasteballer i systemet, at de tiltakene man setter inn faktisk har en effekt og bidrar til å oppfylle målsetting om at flere skal komme over fra en passiv stønadstilværelse og inn i arbeid dersom de har mulighet til det. Arbeids- og sosialfeltet bruker godt over 300 milliarder kroner i året. Feltet inkluderer noen av de aller viktigste offentlige velferdsordningene som uførepensjon og sykepenger. Samtidig det også en stående ambisjon at man ikke bare skal utbetale midler, men også politisk bidra til å få flere fra trygd og over i arbeid. Spørsmålet om vi klarer det, om vi bruker ressursene på en god nok måte, og hvilke insentiver som ligger i systemet og bidrar til å oppfylle de politiske ambisjonene. Jeg har lyst til å bruke noen eksempler for å illustrere problemstillingen. For det første så det sånn at det en mangel på informasjon om flere sentrale spørsmål. Høyre har i mange år stilt følgende spørsmål til departementet. Hvilke resultatmål finnes for arbeidsmarkedstiltak? Hvor mange av de som deltar i arbeidsmarkedstiltak går ut i jobb, og hvor mange forblir i arbeidslivet etter 1, 3 og 5 år? Det kommer alltid det samme svaret tilbake. Og det svaret på mange måter symptomatisk. Og jeg siterer da fra Arbeidsdepartementet. Spørsmålet tolkes dit hen at det skal svares på måltall for gjennomføringen av arbeidsmarkedstiltak. Men spørsmålet vi stiller jo hva arbeidsmarkedstiltakene oppnår. Og så svarer man da arbeidsmarkedstiltak. Det gir nesten et inntrykk av god dag, mann, økseskaft. Departementet sier videre at det ikke har hatt mulighet til å tilrettelegge datamateriale for å kunne besvare spørsmålet om hvor mange deltakere som deltakere på arbeidsmarkedstiltak som forblir i arbeid etter 1, 3 og 5 år. Med andre ord så betyr det at vi ikke vet, vi har ikke informasjon om hvor mange vi permanent klarer å få ut i arbeid, og hvor mange som forblir i arbeid flere år etter. Det 3. året på rad at vi ikke har fått svar på dette spørsmålet. Departementet kan heller ikke svare på hvor mange deltakere på arbeidsmarkedstiltak som gikk over til arbeid etter endt arbeidsmarkedstiltak i 2009. Det finnes mange andre eksempler også. For eksempel vet ingen, så vidt jeg da har klart å undersøke eller komme frem til, heller ikke Nav, i hvor stor grad anledningene som ligger i regelverket til å bruke økonomiske sanksjoner mot for eksempel folk som mottar sosialhjelp, i hvor stor grad det faktisk utnyttes lokalt. Det finnes ikke gode tall å oppdrive, rett og slett. Og det betyr at vi som politikere også mangler verktøy og mangler oversikt. Den andre problemstillingen da kanskje den mest alvorlige, men den henger like fullt da sammen med den første. Det departementet og Nav mangler informasjon om kan også peke på et mer grunnleggende problem for sektoren.
nemlig at insentivene i systemene forvirrende, i verste fall gale. Med andre ord det sånn at når vi som politikere har en styringsdialog eller sender styringssignaler, så påvirker jo det også hvordan systemene fungerer. Og hvis vi etterlyser gale ting, så får man også systemer som risikerer å levere på galt grunnlag. Tillat meg nok en anekdote, og jeg klar over da at anekdoter kun anekdoter, men de kan allikevel da være illustrerende. Jeg har besøkt mange lokale Nav-kontor, og på ett av dem så spurte jeg hva de følte de ble målt etter, altså hva forsøkte de å oppnå. Og da svarte sjefen at de først og fremst forsøkte å fylle antallet tiltaksplasser de hadde blitt tildelt. Med andre ord, målet var å fylle opp tiltaksplassene de ble tildelt, ikke stille seg spørsmålet hva slags plasser, hva slags kvalitet har plassene, eller hva slags effekt har det for brukerne. Vi sitter sentralt og nærmest vedtar hvor mange tiltaksplasser man skal ha i Norge. Disse blir så tildelt Nav gjennom et tildelingsbrev, sentralt, og siden fordelt utover landet. Hvilke retningslinjer som legges til grunn for den fordelingen, vet jeg ikke. Men det som helt avgjørende at tiltaksplasser et virkemiddel, ikke et mål. Og hvis min anekdote stemmer og belyser en større problemstilling, så det jo et problem hvis systemet innrettet sånn at man tror at det å levere på antall tiltaksplasser, for det det Nav sentralt spør om, og det det stortingspolitikerne opptatt av, altså vi som sjefer over sektoren, da har man en utfordring med hva slags insentiver som ligger i styringssignalene våre og styringssystemene våre. Jeg har også med en liste over hvilke måltall et lokalt Nav-kontor melder inn hver eneste måned, altså hva de blir bedt om å rapportere på. Her det fryktelig mange ting. Det veldig mange spørsmål om hvor mange gjennomførte møter man har, hvor mange som har fått oppfølging uten at det nærmere spesifisert, antall personer som har fått enten gjeldsrådgivning eller som mottakere av økonomisk sosialhjelp. Men ingen av disse måltallene dreier seg om resultater. Nå jeg selvfølgelig klar over at Nav også har fokus på formidling inn i arbeid, men det da ikke tydelig av de målene som lokale Nav-kontorer blir bedt om å melde inn i denne oversikten. Hva man faktisk oppnår synes å være underprioritert og lite fokusert på. Jeg tror dette symptomatisk for veldig mye av den politiske debatten i Norge. På mange områder så vi svært opptatt av hvor mye penger vi bruker, hvor mye ressurser vi setter inn, hvor mange tiltak eller programmer vi klarer å iverksette, men mindre opptatt av hva vi faktisk får ut av midlene. Ofte blir den politiske debatten også redusert til spørsmål rundt bevilgningsnivå, tiltaksnivå eller aktivitetsnivå, i stedet for å handle om hva som faktisk virker, og hva som faktisk gjør livene til folk bedre. Slik kan bistandsdebatt for eksempel bli redusert til et spørsmål om hvor mange prosent man bruker over statsbudsjettet, kulturdebatt redusert utelukkende til spørsmål om bevilgninger, fattigdomsdebatt til kun et spørsmål om hvor mange milliarder man har lagt inn i satsingen. Posisjonen kan skryte av sin satsing, og så kan opposisjonen overby og slå posisjonen i hodet med mer penger, uten at det kvalitative diskusjonen, nemlig hvordan skal man løfte folk ut av fattigdom, settes i hovedsetet. Poenget selvfølgelig ikke at det galt å bruke penger, men det nettopp fordi det riktig å bruke penger på disse ordningene, at vi må være nitidige og skikkelige og opptatt av hele tiden å kontrollere og sjekke at pengene brukes på en god nok måte. Det ikke sånn at ressurser og resultater automatisk henger sammen. Det faktisk mulig å bruke mye, samtidig som man oppnår lite.